Det er vanskelig å snakke om business i dag uten å snakke om bærekraft. Derfor så er det like rett å snakke om bærekraft i business. Ja, det pleide jo å være litt sånn nice to have for bedrifter, det her med bærekraft. Noe de gjorde fordi det kanskje så bra ut, eller fordi en kunne fortelle litt om disse fine bærekraftprosjektene en hadde. Men i dag er jo dette blitt kjerneaktiviteter, knyttet til strategiutforming, knyttet til forretningsutvikling, og ikke minst knyttet til spørsmål i styring, måling og rapportering. I dag, hvis du ser på et organisasjonskart i dag og ser på de ulike stillingene som er der, så er det jo vanskelig å tenke seg at det er mange stillinger som ikke er knyttet til bærekraft. Men så er det også viktig å huske på at selv om bærekraft nå er overalt, selv om bærekraft er noe som alle snakker om, så er det fortsatt fryktelig vanskelig å få det til. Ikke minst er det vanskelig å forene bærekraft og lønnsomhet, og det er jo det alle bedrifter har lyst til å få til. For oss er det et privilegium å få undervise i bærekraftig business på NHO Executive. Og det som er slående med programmet er jo at jo, der er det bærekraftsjefer og de som har ansvar for bærekraft, men de sitter der i samme klasserom som CEOs, finansdirektører og andre som også har fått bærekraft på sin pult. Bærekraftig business handler sånn sett om å ruste bedriftens strategi og forretningsmodell for fremtiden.